og vers 13. Jeg kan lese fra vers 10. Jesus sier, «Den som er tro i smått er også tro i stort, og den som er uredelig i smått er også uredelig i stort. Om dere ikke har vært tro når det gjelder den uhederlige mammon, hvem vil da betro dere de virkelige verdier? Og dersom dere ikke har vist troskap med det som hører andre til, hvem vil da gi dere noe dere selv kan eie? Ingen slave kan tjene to herrer. Han vil hate den ene og elske den andre, eller holde seg til den ene og forakte den andre. Dere kan ikke tjene både Gud og mammon. Himmelske Far, jeg ber om at du må velsigne ordet for deg, ordet i dag. Må dette budskapet redde oss, slik som det har reddet alle dine hellige gjennom 2000 år. Vi tar imot din sannhet, gode Gud, og erklærer igjen vår kjærlighet til deg, lengsel etter helt ut og tilhører deg. Amen. Så her var det, de fleste ordene her forstår vi jo, men mammon er noen av, er det penger? Helt riktig. Og ikke bare penger, men kanskje også alt det man kan kjøpe for penger. Alt det som penger kan skaffe oss. Og det er egentlig ganske mye, ikke sant? Ganske mye, men egentlig veldig lite. Også. Av det som vi virkelig trenger. Kan du for eksempel bruke penger og kjøpe en god mor? Eller hvis du sparer veldig lenge, så kan du få en oppgradert far. Og kjøpe og oppgradere faren. Selv her på møte, så sniker det seg inn. Denne troen på hva man kan få for penger. Manipulere litt med penger. Men Jesus sier, det er umulig å tjene to herrer. Og det er kanskje Linnea litt uenig i, fordi hun sier, jeg har jo to jobber. Jeg jobber for McDonald's, og jeg jobber for en kafé. Hvis du ikke har begynt å jobbe der enda, men en gang. Og mange av oss har hatt mer enn en jobb på en gang. Rekker på henne alle de som har hatt mer enn en jobb på en gang. Ja, se her. De aller fleste voksne her har hatt mer enn en jobb på en gang. Så er det feil det som Jesus sier. Ingen kan tjene to herrer. Ingen kan ha to forskjellige sjefer. Så vi lærer at herre her, det er noe mer enn en sjef. Ja, Adele? Nettopp. Akkurat det vi prøver å ta inn over oss nå. At det er stor forskjell. Så Jesus, han... En herre, det er ikke en sånn moderne sjef som sier at hvis du jobber for meg 4 timer på europris, så skal jeg gi deg 600 kroner. Og så en sånn sjef som du bare kan gå fra... Nei, nå vil jeg ikke jobbe på europris lenger, nå vil jeg heller jobbe på Rema. Å tjene en herre, det betyr å tilhøre helt og være under kommando av. Så en slave, den tilhørte sin eier helt, for hele livet. En romersk soldat, derimot, han, er det noen som vet hvor lenge en romersk soldat måtte være soldat? Hvis han skrev under på kontrakten at nå skal jeg være en soldat for Rom, er det noen som vet hvor lenge de måtte være soldat? De norske spesialsoldatene, jeg tror det er 3 års utdanning, og så må de være 7 år som de må jobbe for forsvaret.
Men de romerske soldatene, de måtte være soldater i 20 år. Og da var det offiseren som var herren deres. Men en slave, det var for hele livet. Så for egentlig, når Jesus sier ingen kan tjene to herrer, så sier han egentlig ingen kan ha to forskjellige eiere. Du kan ikke være romersk soldat og samtidig være en soldat for Kartago, som var en av de største fiendene som romerne hadde i flere hundre år. Du kan ikke være både soldat for Roma og soldat for Kartago. Og du kan ikke tilhøre... Et annet uttrykk som jødene hadde, det var du kan ikke sitte ved to bord samtidig. Og det har ingen av dere klart heller. Dere har aldri opplevd å gå inn på McDonald's og så samtidig sitte ved bordet til Burger King. Ikke sant? Man må velge det ene eller det andre. Og Jesus sier jo det, at han vil enten hate den ene og elske den andre, eller holde seg til den ene og forakte den andre. Så Jesus vil at vi skal ta mer hensyn til Gud enn til mammon. Jesus vil at vi skal velge hans bord framfor mammons bord. Så hva for eksempel kan det bety? Jo, det betyr at Gud sier, dette må dere få med dere, Philip, hør nå, Gud sier, vær tilfreds med det du har. Mens mammon sier, prøv å få tak i litt mer. Og så sier Gud, du må ikke lure til deg noe. Du må aldri si en løgn. Og du må være ærlig og rettferdig i alt det du gjør. Og hva sier mammon? Jo, du må bare lure til deg noe, men du må passe på så du ikke blir tatt. For det taper du penger på. Så du må gjerne lure til deg penger, men hvis du kommer i fengsel, så kan det være at du mister inntekt en stund. Så det må du ikke gjøre. Du må gjerne lure litt penger fra mamma og pappa, men pass på at de ikke oppdager det. Og så sier Gud, vær gavmild. Og hva er det mammon sier? Jo, pass på at du ikke gir bort for mye. Pass på at du ikke gir bort for mye. Og Gud sier, samle deg skatter i himmelen. Og mammon sier, samle deg skatter på jorden. Og Gud sier, ha ærefrykt for meg, mens mammon sier, pass på nå kommer renter til å gå opp, og pass på nå kan du bli arbeidsledig, og pass på nå blir det krig og mangel på varer, og nå må du være redd, nå må du passe på. Så to forskjellige budskap, som Gud og mammon gir oss. Så det ordet mammon som William eller Jonathan visste så bra, det er et arameisk ord som betyr alt som kan knyttes til penger. Så det er spesielt denne rikdommen som blir brukt i motsetning til Gud. Og noen mener at ordet opprinnelig kommer fra et hebraisk ord som heter aman, som betyr å stole på. Så det mammon kan være alt det som menneskene setter sin lit til. Så nå skal dere barn få høre tre punkter, og så skal dere få gå på barnemøte med Tuva. Og så skal vi voksne snakke litt mer om disse punktene. Og det første er at Gud er en virkelig Herre. Jesus sier,
Jeg er sannheten. Det betyr at han er virkelig. Pengene som vi har, det, verdien av de forsvinner veldig fort. Når Steve Timmons her var barn, hva kunne du kjøpe for en dollar da, når du bodde i Texas for eksempel? Var det noe av det mest verdifulle du kunne kjøpe for en dollar? Men du kunne kjøpe mange is, for eksempel. Ja, hvor mye koster en is? 5 cent eller 10 cent? 10 eller 15 is for 1 dollar. Eller for å si det på en litt annen måte, kanskje ikke alle barn skjønner det, men i alle fall voksne, kunne kjøpe 4 liter bensin for 1 dollar når det var priskrig. 4 liter bensin. Og sånn, nå er dollaren 8-9 kroner. Så han kunne kjøpe 4 liter bensin for 8-9 kroner. Det vil si en literpris på 2-3 kroner. Hvor mye koster bensinen nå? Er noen som vet? Dere er barn? Philip? Ja, mer enn 20. Kanskje 25 ofte. Så dere ser bare... Der ser dere hvordan verdien av penger, den smuldrer bort. Ikke sant? Men Gud er en verdi og en virkelighet som ikke noen gang forringes eller blir mindre verd. Så det er punkt 1. Og det som er så fantastisk, det er at Gud er en Herre som vi kan ha et forhold til. Penger, det er jo egentlig bare 0 og 1, 0 og 1, 0 og 1 på en bankkonto. Ikke sant? Og den bankkontoen din har ikke, tenker ikke nå, Konrad, ja, han er det lenge siden jeg har snakket med. Han skulle jeg ønske å finne på noe sammen med i dag. Jeg har sånne gode planer for Konrad i neste uke. Har noen hørt at bankkontoen tar kontakt med oss og sier det? Nei. Så det er en av de store forskjellene mellom Gud og mammon. Og den siste, det er at mammon har en rettferdighet, og Gud har en rettferdighet. Og den mammons rettferdighet kan de fleste vanlige mennesker leve opp til, hvis de har tilstrekkelig viljekraft og disiplin, men Guds rettferdighet, det kan ingen leve opp til. Så det som vi kristne, og særlig vi voksne kristne, og særlig vi voksne kristne som taler, har veldig lett for å gjøre, det gjør det for vanskelig for oss selv. Enig? Man lett for å gjøre det for vanskelig for oss selv. Muslimene, de gjør det lett for seg selv. Fordi de sier, hvis du sier at... er det noe sånn som rekninger? Allah er den eneste Gud, og Muhammed er hans profet. Det tror jeg er cirka sånn. Det er trosbekjennelsen. En kort setning. Og det må vi må huske også at det å at alt det vi hører kan lett bli bare ord for oss. Men når vi skal stå imot den kraften av fristelsen til penger, og det å bli rik, og det å få alle tingene i denne verden, så trenger vi en kort trosbekjennelse. Og da for eksempel, det finnes ikke noen annen Gud enn Gud Faderen, og Jesus er hans sønn. Vil dere barn si det med meg nå før dere går ut i barnemøtet? Så det første, det finnes ikke noe annen Gud enn Gud Faderen. En gang til.
Det finnes ikke noen annen Gud enn Gud Faderen. En gang til. Det finnes ikke noen annen Gud enn Gud Faderen, og Jesus hans sønn. Det finnes ikke noen annen Gud enn Gud Faderen, og Jesus hans sønn. Vi tar det sammen nå. Det finnes ikke noe annen Gud enn Gud Faderen, og Jesus hans sønn. Så far, penger kommer til å bli en av de største fristelsene og prøvelsene for disse barna og oss alle i tiden som kommer. Men vi vil tjene deg, Gud. Vi vil tilhøre deg. Og vi vil bruke den friheten og den veiledningen som du gir oss til å bruke penger på en god måte. Til å ikke bli bekymret, og til å ikke bli gjerrig, men til å velsigne. Og til å tjene. Vi takker deg, gode Gud. Amen. Da det barnemøte. Tusen takk. Ikke på grunn av varmen, kanskje. Farlig ord at det drypper av blod. Så noe av det som motstanderen vår har brukt for å sløre blikket vårt når det gjelder skille mellom Gud og mammon, det er disse tre moderne ideene, selv om mange av dem jo også har sine røtter tilbake i oldtiden. Så rasjonalisme, det handler om at det som ikke kan bevises vitenskapelig, det må vi bare legge til side. Det blir forkastet. Hvis det ikke kan bevises vitenskapelig, så vil vi ikke ha noe med det å gjøre. Og det er en tankegang som ødelegger enormt mye, og som også da undergraver troen på Guds ord, og som mange kristne blir forvirret av. Og romantikken, det kan man kalle et søk etter sannheten i følelser. Så man søker etter opplevelser, og man søker en sannhet som ikke, man søker sannheten inni oss selv, eller i naturen, eller ja, som regel så er det vel at man søker en sannhet inni seg selv, eller en tolkning av det man ser rundt seg inni seg selv. Sannheten er ikke noe som er utenfor oss selv. Og til slutt, relativisme, det handler om at absolutte standarder forsvinner. Det som er sant for en, er ikke sant for alle, og alle religioner er like riktige,
og sort og hvitt blir til gråtoner. Og hvis George Orwell bruker eksempelet i romanen 1984, at hvis partiet sier at 2 pluss 2 5, ja, da må man bare akseptere at det 5. Og man må bare bøye seg for at det 5. Men hvis partiet neste måned skifter mening og mener at 2 pluss 2 3, så 2 pluss 2 3. Så det den mest en av de mest ekstreme formene for relativisme. Så vitenskapen prøver å overbevise, eller hvert fall, altså vitenskaps menn som er forført av disse ismene, de prøver å få oss til å tro at den fysiske verden er alt som finnes. Og letingen etter meningen med livet konsentrerer seg om den materielle verden, alt det som man kan se og høre og røre. Og når det er et slik type samfunn som dyrkes fram, så blir menneskene desperate etter mer penger. Fordi da søker man tilfredsstillelsen i penger. Mens i mer, du kan si, mer livsnære, enkle samfunn, for eksempel der familie betyr mye, så er det kanskje ikke det samme drivet etter penger som i alle andre kulturer. Men Jesus sier også, Jesus har også egen undervisning om hvilke forhold man skal ha til familie, men det skal vi ikke begynne med nå. David Pawson skrev for flere år siden at IKEA-katalogen har 4 ganger større opplag i Storbritannia enn Bibelen. IKEA-katalogen har 4 ganger større opplag enn Bibelen. Og det er klart, det forklares jo delvis med at IKEA har en ny katalog hvert år, eller annet hvert år, men det sier noe om hva menneskene er ute etter. Men alt interiør og piller og feriereiser og ukeblader og Facebook-profiler og så videre, det kan ikke fylle det tomrommet som vi har i hjertet når det er uten Gud. Og alt dette får mange får søke sannheten i andre religioner. Og derfor ser vi at islam for eksempel er på veldig frammarsj. Det er også mange år siden David Pawson skrev at det blir utgitt flere bøker om islam på engelsk enn på arabisk. Det har hørt det riktig. Det blir utgitt flere bøker om islam på engelsk enn på arabisk, og det er flere muslimske aviser i London enn noe annet sted. Så, punkt 1. Gud er en virkelig herre. Så mitt ønske er at alle vi som er tenåringer og voksne skal være helt trygge på at Gud er mer virkelig enn penger. Er vi det? Gud er mer virkelig enn penger. Jesus sa, jeg er virkeligheten. Så Bibelen er full av sanne historier. Og oppstandelsen til Jesus er bekreftet av en mengde øyenvitner. Så det at Jesus har stått opp fra de døde, det er så utrolig viktig sannhet. Og det er bare av de ungdomsmøtene som vi har hatt her i menigheten de siste 2-3 årene, så er det bare ett møte jeg vet at noen som kjørte hjem en time fra møtet sang lovsanger hele veien. Det var når de hadde fått høre om Jesu oppstandelse. Og da var det flere ikke-kristne også i bilen. Fordi når man tror på at Jesus stod opp fra de døde, så er det en enorm forandring i vår liv. Og i tillegg så er det minst 700 forskjellige profetier om fremtiden i Bibelen.
Og 600 av dem har allerede blitt oppfylt. Ifølge en opptelling. Så de, og de siste 19% som ikke er oppfylt, det er altså ting som ganske sikkert skjer i fremtiden. Når 80% har vist seg å stemme, så kan vi være trygge på at de siste 19-20% også vil bli oppfylt. Så vi har så lett for å bortforklare det som Jesus gjorde for de første apostlene. De levde i seier over bevisst synd. De erfarte en Herre som bevarte deres fot fra å snuble. De tjente Guds lov med sitt sinn, og de viste seg i alle ting som Guds tjenere. Bare noen eksempler på det vitnesbyrdet som de selv gir om den erfaringen som de hadde med Gud. De opplevde en virkelig Gud. Og en av de tidlige kristne, han skrev det sånn, at vi deler alt bortsett fra våre kvinner. Det tror jeg ble skrevet på 130-tallet eller noe sånt. Vi deler alt, men bortsett fra våre kvinner. Og tvert imot, på det moralske området, så viste de seg som veldig rene og trofaste. Og her er det fra en roman som ble skrevet i år 170 etter Kristus, og forfatteren spotter de kristne, men hør hvordan han beskriver de. Det han skriver om en som hadde kommet i fengsel. For disse stakkerne er overbevist. Ja, så skriver han da at de kristne kom i fengselet med måltider til han, de overnatta i cellen sammen med han, de leste i Bibelen og ba sammen med han, og trøste og styrke ham på alle vis. Og så kommer det, sitat, for disse stakkerne er overbevist om at de vil bli udødelige og leve evig, så de til og med forakter døden. Ja, de fleste av dem lar seg endog frivillig arrestere. For deres første lovgiver lærte dem at de alle er brødre, når de en gang for alle har tatt det avgjørende skrittet ved først å avsverge grekernes guder og dernest å tilbe denne korsfestede sofisten og leve etter hans lover. Derfor forakter de alt annet og betrakter uten forskjell all eiendom som felles. Også et tidlig vitnesbyrd om hvilket forhold de første kristne hadde til penger, til eiendom. Og dette var altså fra en kritisk, en spottende observatør. Så punkt 2, Gud er en Herre vi kan ha et forhold til. Så i motsetning til penger så er vi skapt i Guds bilde. Vi kan kommunisere med han, og når vi omvender oss fra vår synd, så omvender han seg fra sin straff. Og han, David Pawson skriver slik, han ønsker at vi kjenner ham like godt som han kjenner oss, og han har talt hvert hår på vårt hode. Hørte dere det? Gud ønsker å kjenne deg like godt som han kjenner. Gud ønsker at du skal kjenne han like godt som han kjenner deg, og han har talt hvert hår på hodet ditt. Så vi har mye å lære å kjenne av Gud. Vi trenger resten av livet på det. Og Gud er ikke bare en sånn fjern Gud, Gud som jeg nevnte for barna, sånn. Gud er ikke bare en kode i en bankkonto, men han ble menneske i Jesus Kristus. Han kom oss veldig nær.
Og menneskene håper at mammon kan redde dem fra døden. Og derfor så er det så mange billioner og trillioner av penger som går til helse, kosmetikk, industrien. Og folk tar plastiske operasjoner, og de fornekter seg selv for harde livet. Dere hørte riktig. Menneskene fornekter seg selv for harde livet, for å bevare en god helse, for å leve lengre, og så videre. Men mammon kan ikke redde dem. Men Jesus, han døde for å gjenopprette forholdet mellom Gud og menneskene. En uskyldig sone for de skyldige. Så for at det som Jesus gjorde skal gjelde for oss, så må vi omvende oss og tro. Vi må bekjenne og slutte med det som vi forstår er synd, og gjøre godt igjen det vi kan gjøre godt. Og vi må ha tillit til at Jesus har tatt vår synd på seg, og ha lydighet mot det som, og lydighet mot det som Jesu ord. Hvis vi virkelig skal være gode vitner, så må vi som kristne vise at vi tjener en bedre Herre enn mammon. Ikke sant, som vi var inne på for noen uker siden, at Paulus ville at de kristne i Rom skulle ha et liv som de... at de kristne i Rom skulle ha et slikt godt liv, at de... jødene ble misunnelige. Jødene som kjente Gud gjennom loven, og kjente lovens krav, de skulle kunne se i de kristne et liv fullt av glede, og av kraft, og av tilgivelse, og av kjærlighet, slik at de fikk lyst også til å ha dette. Så det er min lengsel i mitt liv, at jeg må ha et slikt personlig forhold til Gud, og et slikt aktuelt, det vil si nåværende forhold til Gud, at menneskene tenker at «Oi, dette er bedre enn penger, dette kan ikke jeg få for penger». Selv om jeg drar på den flotteste ferien jeg noen gang kan forestille meg i sommer, så har Konrad noe som den ferien ikke kan gi meg. Og selv om jeg tar den beste utdanningen og maksimere min karriere, så har Konrad noe i sitt forhold til Gud som den karrieren ikke kan gi meg. Tenk, når vi har en sånn, når Gud har gitt oss en sånn lengsel, så vil han også bevare den i oss og la det vokse fram i oss. Så dette forholdet med Gud, det trenger en konstant kultivering. Det hjelper ikke å fortelle hva Gud gjorde for 2 år siden eller 10 år siden. Og forholdet må være en prioritet, som Jesus sa. Han må elske den ene, forakte den andre. Det må komme før alt annet, selv om det er det nærmeste og kjæreste. Og forholdet må ikke bare være individuelt, det må også være kollektivt. Det vil si samfunn med andre hellige. Og til slutt, punkt 3, mammons rettferdighet og Guds rettferdighet. Alle religioner og ismer er opptatt av rettferdighet. Jødedom, kristendom og islam lærer alle at Gud er rettferdig, at Gud krever rettferdighet av oss, og at Gud vil straffe de urettferdige. Men problemet er at Guds rettferdighet kan ingen leve opp til. Jesus sa, vær fullkomne som Gud er fullkommen. Og Gud er ikke bare perfekt, men han er også perfeksjonist. Så mammon sier til oss, gjør det selv. Og det når vi hjelper oss selv, så er det veldig lett at det blir egen rettferdighet. Og det fører til hykleri og eller hovmot. Men la oss slå opp et vers til i Jesaja 64.
Og vers 5. Alle ble vi som urene, all vår rettferd som uren tøy. All vår rettferd som uren tøy. Og det som egentlig står i grunnteksten, det er altså menstruasjonskluter. Så det tøyet eller som kvinnene på den tiden brukte i stedet for bind og så videre, og som de blødde i, det er det egentlig Gud sier at så delikat for meg er dine rettferd, din rettferdighet. Og det er derfor vi trenger Jesus. Så det å være egenrettferdig og tro, sette sin lit til sine egne gode gjerninger, det er mye verre for Gud enn synd. Og her er det mange kristne som gjør en feil, og særlig nå i Pride-måneden, at man fordømmer og forakter andre mennesker, fordi også er man så rettferdig. Man er så bevisst sin egen rettferdighet, og så glemmer man at den egen rettferdigheten er verre for Gud enn synd som man forakter andre mennesker for å gjøre. Og den egen rettferdigheten får mennesker til å gjøre forferdelige ting, som vi så i Oslo denne helgen. Det er ikke bare kristne som har egen rettferdighet, men det er også i andre religioner. Og det leder oss til tilbedelse av selve, og det er mye vanskeligere for Gud å frelse en egenrettferdig mann enn en syndig mann. Så omvendelse er det også å vende seg bort fra sine egne gode gjerninger og forkaste dem som brukbare, altså, og ikke tro lenger at de er brukbare innenfor Gud. Så Gud gir oss sin rettferdighet med å rettferdiggjøre oss, for deretter å helliggjøre oss. Først ser han på oss som gode, og så gjør han oss så gode som han har gjort oss. Fikk dere med dere den? Dette er så bra skrevet at dette også, det meste av det her har jeg, for full disclosure, så er dette noen notater som jeg brukte på et ungdomsstevne i mars 2009, så det er 13 år siden. Så en del av dere har aldri hørt det før, eller de aller fleste har ikke hørt det før. Og denne uken har vært litt crazy, så jeg ble ledet til noen gamle notater, jeg håper det var nyttig. Men, og det meste av denne siste delen har jeg tatt fra en bok av David Pawson om islams utfordring til kristne. Og han, så dette her er også et av disse mange David Pawson-sitatene som jeg bruker. Så får vi dette: Gud gir oss sin rettferdighet med å rettferdiggjøre oss, for deretter å helliggjøre oss. Og så skriver han: først ser Gud på oss som gode, så gjør Gud oss så gode som han har gjort oss. Amen. Først ser han på oss som gode, og så gjør han oss så gode som han har gjort oss. Så det er det som er Guds gode gjerning i våre liv. Så etter at man har mottatt den hellige ånd, kan vi velge om vi vil vandre etter kjødet eller vandre i ånden. Når vi vandrer i ånden, så vokser det en frukt med 9 smaker i vårt liv. En frukt med 9 smaker. Fantastisk. Kjærlighet, glede og fred. Langmodighet, mildhet og godhet. Trofasthet, saktmodighet og avholdenhet. Så den samme ånd som lot dette komme fram i Jesus, kan nå skape det i ufullkomne menn, som Tormod, som Per, som Jan, som Konrad, som i oss alle. Så hvis du ønsker å være lik Jesus, så er det gode nyheten at nå kan du være det. Nå kan du være rettferdig, nå kan du tjene Gud og ikke mammon. Himmelske Far,
Hjelp oss å ta ditt ord imot på den rette måte. Vi vil omvende oss og tro på deg. Vi vil ta imot den hellige ånd, slik at dette kan være realiteter i vår liv. Vi vil ikke fly etter penger. Må du fri oss helt fra lysten til å bli rik. Hjelp oss å se våre kristne brødre og søstre som i sannhet brødre og søstre, så vi kan dele medgang og motgang i vanskelige tider og i gode tider. Vi tar imot din kraft, kjære Gud, til å manøvrere gjennom livet. Hjelp oss til ikke bli et offer for rasjonalisme og relativisme. Vi vil ikke søke sannheten i oss selv eller i noen fantasihistorier. Vi vil søke sannheten i den oppstandne frelser, i Jesus Kristus. Amen.